fin, synes du selv? Ja, ikke helt fornøyd med fargen, vil jeg gjerne ha den lyseblåen, men det greit nok. Og det sånn, du har jo favoritt keeperdrakt. Ja, helt klart, helt klart. Det ikke jeg som har fått plukket fargen i hvert fall, men så lenge den grønne ikke på, så det det verste. Er det herren du skal stå I på fredag? Ja, synes jeg Jørn sa det, så vi får se. Har jo egentlig den blåen som jeg tror jeg har brukt den I alle kampene, egentlig. Men. Ikke overtro der, eller? Nei, men det kan fort bli det. ja, du har jo holdt nullen, og nå kommer gamle lagkammerater på fredagen. Har du, hvis du har tatt opp mobilen din og sjekket melding-inboxen din, hvordan ser den ut den? Har du fått noen meldinger? Jeg har fått fra de fleste som hevder det dem som skal være den første til å sette den bak meg, men ja, vi får se. De skal først forbi 10 andre, så de skal konsentrere seg om det først. Betyr det litt ekstra, eller er det en vanlig kamp når du møter gamle kjente? Nei, det selvfølgelig artig å møte gamle kjente, men det mer spesielt før kampen enn under kampen. Så. Begynner det å bli et poeng for deg selv her også nå, å holde null lengst mulig? Det begynner å bli snakket som rekorder både hit og dit? Nei, det det egentlig ikke. Så lenge vi vinner, så jeg fornøyd. Ok, og da, hvordan går det mot start da, tror du? Vi jo I en veldig flyt da. Jeg tror vi vinner 4-0.